Hello! Altså, det er helt umulig å finne ut hvordan man skal starte YouTube-video på en annen måte enn å si hei og velkommen til en ny vlogg. Jeg har jo virkelig fått vlogg-ånden over meg. Altså, jeg ser sånn ut på huet fordi at jeg tok akkurat og sprayet bittelitt sånn self-tan her. Jeg har kommet i en vlogg-zone. Altså, shit, og mye jeg vlogger for tida. I dag er det fredag, altså dagen etter ukesvloggen. Den ble jo så lang, så jeg følte at det her må jeg bryte opp litt. Og på fredager så er det min sånn avslutte alle prosjekt for uka. Gjøre meg ferdig frem til helgen, for jeg prøver å ikke liksom jobbe alt for mye lørdag og søndag. Og jeg rydder og vasker huset, så jeg slipper å gjøre det også i helgen. Det er det vi skal gjøre i dag. Men hvis vi ser på badet for eksempel, sånn som det her gidder ikke jeg våkne opp til på lørdag når jeg liksom skal kose meg. Her har jeg forresten noen produkter. Og de produktene her er produkter som jeg har brukt opp nå nylig, så tenkte jeg kunne vise de også. Det første her er en krem på en måte, som jeg har tatt i håret når jeg kommer ut av dusjen. Den skal beskytte fargen, den skal bygge opp et slitt hår. Det er på en måte en leave-in conditioner, men at den også beskytter håret veldig. Den har vært ordentlig, det er bittelitt igjen der, men jeg får det ikke helt opp med den her slangen. Jeg er også tom for den her. Jeg er jo ambassadør for Deodoc nå i 2021. Så jeg har selvfølgelig påfyll av den her liggende, men det her er Jasmine Pear. En av mine favorittdufter på såpe. Elsker. Jeg har One Step Gentle Cleanser, også en sånn ting jeg har i dusjen. Altså, det her er bare produkter jeg har hatt i dusjen. One Step Gentle Exfoliating Cleanser fra Clarins. Den har liksom sånn bittelitt randkorn, så jeg bruker den hver morgen i dusjen. Og så har jeg Blonde Life Conditioner. Den her viser jeg faktisk ikke var tom helt til jeg sto der i dag, og så fikk jeg ikke noe ut. Så det her er fire produkter som jeg akkurat har brukt opp. Og ettersom jeg brukte halve jula mi på å organisere hjemme, så har jeg nå full oversikt over påfyll. Skal vi se, balsam. Det her er de produktene som jeg har liksom gledet meg til å begynne å bruke. De her brukte jeg sist, så de skal jeg ikke bruke nå. Gullserien SP, fader for en bra serie. Kanskje jeg skal begynne på de to her igjen nå da. Ja, jeg gjør det. Jeg tar SP, shampoo og balsam. Og her har jeg Deodoc. Kanskje jeg skal ta en annen såpe nå. Violet Cotton kan jeg ta nå. Nå, sist gang så hadde jeg Fresh Coconut, og så hadde jeg Jasmine Pear, og nå tenker jeg, jeg tar Violet Cotton. Det her er jo såper og pleie for underlivet som er skapt av gynekologer og leger, samtidig som det lukter helt nydelig, masse fuktighet, og det er shaving, det er hele pakka. Jeg føler at jeg er liksom sånn totally clean everywhere når jeg bruker den her. Da har jeg byttet ut den. Men den her har jeg ganske mange erstattere til i skuffen. Sånn som den her fra Defy Damage. Elsker den her fra Joico. Jeg tror kanskje ikke jeg har så veldig mange peelinger. Ja, det vet jeg ikke. Det skal jeg sjekke. I hvert fall jeg tenker at det her kan bli en helgvlogg, for i dag er min siste dag i karantene. Skal jeg være helt ærlig, så går faktisk den karantene her ut om bare noen timer. Da har jeg både negativt testet og vært 10 dager i karantene, og det merker jeg for at jeg har fader ikke mat. Jeg har ingenting mat. Jeg må vise den her også forresten. Det virker sikkert kjempeseit, men det her er en klokke som pappaen min ga til mammaen min, skal vi se, i 1990. Det betyr at jeg var ikke født engang. Altså, pappa og mamma er skilt. Det har de vært hele mitt liv, basically. Så det her synes jeg er veldig koselig. Jeg arva egentlig den her til konfirmasjonen min. Men når jeg var 15-16 år, så sa jeg til mamma og pappa at «Ei, den her vil ikke jeg ha». Og det er fordi at jeg var veldig ansvarsløs. Jeg vil ikke ha ansvaret for noe sånt. Den er helt sykt fin, og nå som jeg er 28 år, så har jeg litt mer ansvarsfølelse enn hva jeg hadde da. Jeg elsker lenka. Bak så står det da, jeg tror faen dere står Mette Karlsen. Da vet vi det er lenge siden, for mamma heter ikke Karlsen, for å si det sånn. Men denne ble jeg veldig glad for da. Nå føler jeg at jeg har på meg et lite stykke av mamma og pappa. Sandy ligger fortsatt nede med lampeskjermen sin. Jeg tenker at jeg skal ta på meg kosedressen igjen, og så skal jeg begynne å rydde og vaske her. Jeg kan slå på litt musikk for dere. Fading in the light that you share. You like the sun. Who am I to think how it be? If you were mine, I've been walking with my shades on for so long. I can't seem to get them back on. Cause ooh, how I fell in love. Couldn't see it coming, blast in my stereo. I can feel it coming, you on my radio. All I'm hearing is a song. Must
forresten minne meg på at jeg skal kjøpe en krakk. Jeg rekker jo ikke opp til noen ting i det huset her. Jeg rekker ikke opp på toppen av her. Så de klærne som liksom ligger på toppen der, de får ikke jeg tak i. Og samme gjelder også på kjøkkenet. Jeg trenger en krakk. Drowning in your words from the stories that you carry. I would never judge, don't you ever say you're sorry. I don't mind if you don't mind it, sharing all your secrets with me. Cause ooh, how I fell in love, couldn't see it coming. Who is calling? Bestefar, hallo! Hei, Melinda. Hallo. Hører du meg? Ja. Jeg var negativ, jeg også. Yay! Ja, så bra, da. Hei. Sandy. Hello, baby. Hva er det med deg i dag, da? Oi, det er ikke noe gøy inni der. Nei. Stakkars, uansett hvor hun går, så krasjer hun med den der. Det er fredag, da. Det driter hun i. Her nede er det ikke sykt rotete, men det her er jo noe av det verste jeg vet. Altså, når putene ligger sånn der, det må jeg fikse. Jeg skal også skrive handleliste, for nå er det veldig, veldig mye jeg er tom for. Så jeg skal skrive handleliste som jeg kan kjøpe enten i kveld eller i morgen. Og ellers så må jeg kjøpe blomster. Jeg må bare kjøpe liksom ting så det er litt koselig her, for nå har det ikke vært noe hyggelig her. Ettersom jeg liksom plutselig ble satt i karantene. Den her må jo opp. Opp, opp, opp. Vil du ut litt? Blom den. Å, det var deilig, tenker jeg. Skal du på verandaen? Å, fy faen, det er kaldt. Jeg skal skifte på senga og gjøre alt det der da, men vaskemaskinen er jo full, så jeg skal vente litt med det. Nå skal vi ta på litt sminke, gjøre vårs klar. Ha, så koselig å se på klokka. Den her er 12. Å, herregud, klokka har blitt 12! Shit, ok, da må jeg kjappe meg litt. Jeg skulle til å si at det her har vært en skikkelig chill start på januar, men det har egentlig ikke det. Det eneste som er forskjellen er at jeg har hatt liksom nesten 2 uker nå fri for samarbeid, fordi at jeg har følt at vi trenger alle en liten pause fra det. Men det starter igjen, tro meg. Altså, det skjer så mye fett i år, og jeg sitter nå og planlegger og arrangerer en dritstor fotoshoot. Det er liksom, mer om det senere. Den er så stor! Jeg tar restene av denne primeren, for den var jo så stor, denne prøva. Jeg husker ikke om jeg nevnte det sist, men når jeg ble ringt av smittetelefonen, så satt jeg utenfor neglestudio. Jeg satt utenfor hos negledama mi, for det minnet ser jo helt for jøvlig ut. Og jeg skulle til frisøren den dagen, så ingen av de tingene har jeg fått gjort, men jeg skal gjøre det nå til uka. Altså mandag og tirsdag, så jeg kan være klar til fotoshooten, for den skjer veldig snart. Og det har på en måte blitt litt sånn kastet på meg, fordi at planene var egentlig noen andre. Corona still happened, holdt jeg på å si. Det fortsatte jo å gå utover alt som har med jobb å gjøre. Så da måtte vi tenke litt nytt, gjøre litt om. Men poenget var at de første ukene nå har det ikke vært så mye samarbeid, noe som har vært deilig, for da gleder jeg meg til å komme tilbake og være dritmye mer kreativ. I dag skal jeg bruke The Secret Foundation. Det er egentlig den her jeg bruker hver dag. Jeg er faktisk tom. Empty. Jeg tenkte også å teste den her i dag fra Morphe. Nå har jeg tatt den i vann, og den ble jo dobbelt så svær. Den er dritstor. Den her har jeg sett Jaclyn Hill snakke veldig mye om, så I'm wondering, is it good or is it not? Tilbakemelding på primeren. Jeg føler at den lager en fin base, men den er ikke sånn at det holder make-upen noe lenger. That Perfect Prime fra Kaja er jo mye mer sånn, den griper tak. Den griper liksom tak i sminka mi og får den til å sitte mye lenger. Det gjør ikke den primeren her, men den gjør på en måte så at du får en glowy base. Nå ringer mamma og henne. Hallo! Hallo! Så du bare, har du sett på snappen din? Nei, og du har lagt ut på story. Åh, jækler! Herregud, så deilig! Jeg kjøpte de i går natt klokka 12:30. Jeg fikk så lyst til å overraske Arne litt, og så spurte jeg... Åh, du bestilte, eller? Ja, det var kjempegodt. 169 kroner for et sånt fullt brett. Det var ikke gærent.
Nei. Jeg er litt usikker på hva jeg synes om den her make-up-svampen. Jeg kjenner liksom... Den er så sykt hard da, i forhold til hva jeg er vant til. Ja, egentlig så vet jeg hva jeg synes. Det er en relativt billig svamp, for å si det sånn, men den funker jo helt fint. Jeg liker bare når, altså beautyblendere som er litt mer sånn, altså det er mykt, det kjennes ikke ut som det skader huden, eller at det liksom gir masse press på huden da. Det er i hvert fall det jeg liker, men jeg skal teste den siden der til å bake med. Det synes jeg sikkert er veldig ordentlig. Men akkurat det å blende ting med, det vil jeg fortsatt kjørt beautyblender. The original beautyblender. Siden jeg filmet hele den prosessen her sist, så tenker jeg at jeg skal ta og... Nå ringer jeg igjen. Jeg skal ta og gjøre ferdig ansiktet, og så skal jeg heller komme inn når vi skal teste øyeskygge. Hallo. Hallo. Jeg er ferdig med hud, bryn og lepper. I dag har jeg Louisa Lip Liner. Altid elsker den her. Og så har jeg No Drama. Vi skal kjøre en first impression på James Charles X Morphe. Det lille, rare palettet. Jeg føler at det her minner meg om barnesminke, og det er det som irriterer meg. Fordi at det er så sykt lite. Det var sånn her jeg hadde når jeg var baby. Men vi kan starte. Jeg starter med den hvite. Kan ta litt av den der beige der på toppen. Så bruker jeg det som base. Skal vi kjøre en easy peasy look i dag, tror jeg. Kan ta den lille brune der. Det er vel egentlig den eneste fargen jeg tenker sånn er naturlig å putte i creasen. Det er ganske mye kickback i skyggen. Og når de er så små, så er jeg sånn, den kommer vel til å bli tomt snart. Men det er den eneste fargen jeg faktisk tror jeg kan bruke i creasen, bortsett fra de her som er helt crazy farger. Men jeg kan ta litt rosa, kanskje. Jeg kan ta litt av den rosa der. Litt av den. Jeg tar den over hele lokket nå, så det går i globalen frem og tilbake, men jeg tar den også opp på hele lokket. Så skal jeg bytte kost, så tar jeg en litt mer precis kost. Det her er 03 fra Kaja, og så tar jeg samme, bare den brune, og det legger jeg under øyet. Altså, det viktigste er at man bruker litt og litt produkt, så jeg dypper, slår av, jobber det godt. Inn. Det viktigste er å ikke ta for mye med en gang, så det plutselig blir wow, wow, altså way too much. Men bare litt og litt produkt, og bygg det opp til et resultat. Selv om det høres ut som mye jobb, så går det veldig, veldig fort. Kanskje jeg skal blande litt med den der, for det er litt mørkere. Ok, litt til, kanskje. Dette kastet meg sånn 2 år tilbake. Herregud, jeg brukte bare sånne røde øyeskygger. Jeg synes det ser helt ok ut, men det er litt sånn der såre øynefølelse, så jeg skal ta litt av den skyggen der, og litt av den bare for å nøytralisere det litt, så det blir en litt sånn annen nyanse, for det ser ut som jeg nå er bare veldig allergisk. Tilbake der og der, og så går jeg over og blender overgangene. Neste steg, jeg kjenner at jeg har lyst til å ha det matt i dag, jeg tror jeg skal ha det helt matt, så da går jeg inn igjen med den beige skyggen, og så legger jeg den midt på lokket. Dette kommer til å lysne opp hele looken og gjøre at ikke øynene mine ser mindre ut. Altså nå kommer øynene mine til å se enda større ut, selv om ikke jeg har så store fra før. Dette er også et godt tips til voksne øyne. Legg noe midt på lokket som åpner blikket litt. Det kan også være skimmer, ikke vær redd for det. Litt inni her. Så er vi der. Jeg tror også det er derfor jeg kan gjøre sånn her. Altså at jeg kan lokke det ene øyet uten at det andre blir påvirket. Fordi jeg gjør det så mye når jeg sminker meg. Jeg liksom lokker ett, og så har jeg ett åpent. Så skal jeg legge litt liner, litt mascara, og så er vi der. Men first impression, helt ok. Det er ekstremt mye kickback. Som regel så pleier ikke jeg synes at kickback gjør noe særlig. Fordi det pleier egentlig bare å vise at skyggene er pigmentert. Og da synes jeg ofte de er lett å jobbe med. Jeg skal teste litt til, men det er bare noe med det som er veldig... Veldig barnesminke for meg. Det minner meg også veldig om Jaclyn Hill sitt palett. Det er jo Morphe begge to, så jeg regner med at pigmentering, konsistens og alt det her er ganske likt. Og ja, det minner meg om det. Men helt, helt ok. Sminket er ferdig, og jeg skal ned og spise lunsj. Og med en gang jeg er ferdig i karantene, så skal jeg kjøre Sandy til dyrlegen. Det er ikke greit sånn som... Jeg synes så synd på hun når hun bare ligger der med det der. Så sykt stusselig. Vi har drivet oss en bilder og sånt nå til hun dyrlegen som vi bruker. Og hun har liksom helt igjen sagt sånn, det der klarer dere fint selv. Men vi mister trua på vår selv med en gang. Nja. Vi har jo bare lyst til at hun skal ha det bra og kunne gå uten skjerm og uten sokk. Se.
Hun bare krasjer. Hun blir så floket også, vet du, i der, altså den pelsdelen på den bikkja er ikke noe tull. Så det å ha på seg en sånn der skjerm, oh my lord, vi kommer til å måtte børste og børste så mye. Nå skal jeg spise lunsj. Æsj, det er bæsj. Let's go to the animal doctor. Uffa meg, stakkars. Vet du hvor du er? Mia. Hun liker seriøst ikke å være her. Hun vet så godt hva vi skal. Det er litt tidlig enda, så jeg tenker at jeg sitter her i hvert fall til jeg absolutt må. Så tar vi det derfra. Stakkars. Kjenner du deg igjen her? Så er det en annen hund som har vært her. Jeg ser så fin han der. Ja, han er fin. Oi, nå har jeg dårlig batteri også. Ok, vi stikker inn og sjekker hun lille snøppelure her. På med munnbind. Let's go. Vi ser ut som et galehus, Sandy, du og jeg. Se på vårt. Altså, hjertet mitt! Jeg satt ute og ventet med bikkja, og så tar du hun fra meg! Jeg bare nei, og hun bare nei! Så dramatisk! Jeg må sitte nå og vente. Det er sikkert ikke noe stor greier. De skal sikkert bare fikse. Men vi ses hjemme, siden jeg har så lite battery. Sånn, da har jeg kommet hjem igjen, og vi har fått en resept på smertestillende som bikkja skal ta. Vi fant ut at det er en hudbetennelse i tåa, fordi at hun har sleiket så mye på et lite sår som har blitt stort. Så er det smertestillende og krage frem til det blir bra. Jeg fikk Charlotte Tilbury-pakka. Den nummer to, den som jeg bestilte her om dagen. Dette la jeg ikke merke til sist, men se i bunnen her, så står det Dear Eveline. Det er en sånn liten fin touch som jeg kan sette pris på. Det er de nye produktene som jeg har kjøpt. Det er Magic Powder Under Eye and Face. Det er ikke veldig ofte det faktisk står spesifisert hva slags pudder, at du også kan bruke det under øynene da. Veldig fint pudder, altså fin packaging. Så det jeg har kjøpt, og så er det en sånn her Pillow Talk Cheek to Cheek. It's a blush. Og så vil jeg teste den her, en liquid highlighter type. Hollywood Flawless Filter. Dette er en sånn liten mini size. Som sagt, fordi at jeg hadde lyst til å teste. Oi, den var mye tjukkere enn hva jeg trodde. Den er litt sånn litt tråd. Sist men ikke minst, så er det foundation. Det er... Oi, jeg ler av deg. Det er Airbrush Flawless Foundation, Stay In All Day and All Night. Jeg glemte at det her var kanskje en fullt dekkende foundation som jeg ikke liker så godt. Det her er farge 4N, så jeg er veldig spent på den fargen. Oi. Åh, hvem var gul? Åh, shit, den lukta mye. Oi, oi, oi. Så det var de fire produktene som jeg hadde kjøpt den gangen her. Nå tar vi og ses igjen i morgen. God lørdag. Nå sitter jeg faktisk klar her, fordi at jeg fikk plutselig sykt dårlig tid, fordi at i går har jeg fått hikke. I går så ringte en fra TV2 meg, og så sier de, hei, har du lyst til å være med på God Kveld Norge på mandag? Og jeg bare, ja! Selvfølgelig kan jeg det, men altså, neglene mine, oh my lord, jeg kan ikke gå sånn her. Og den her har egentlig dette, ja. Den har jeg limt på, ja. Så jeg tekstet negledama mye fort og bare, hei, har du kjempelyst til å sitte i 2 timer og fikse neglene mine på en lørdag? Og som verdens beste menneske som hun er, så sa hun ja. Så nå tenkte jeg at jeg skulle stikke og kjøpe en blomstur, for det var veldig, veldig snilt. Og så skal vi være der om 20 minutter. Altså, den hikka her kan bare gi faen. Jeg kjøper noen blomster til hun. Ta med som en tusen hjertelig takk. Konnichiwa. Men da må jeg i hvert fall komme til tida. Så vi stikker og fikser the nails. Go. Se så fint det er ute nå. Klokka er bare 10, men sola har kommet opp. Veldig bra, nå må jeg kjappe meg. Herregud, jeg har ikke tid til det der. Kom. Hallo. Takk. Jeg kan ikke forstå hva greia med den hikkinga her er. Jeg hikker jo helt... Det er så vilt mye, jeg kan ikke huske sist gang jeg har hikka. Åh!
jeg kom inn igjen. Og så kaldt. Og så kaldt. Pust. Sånn. Da skal vi kjøpe blomster. Sandy er hos mamma nå, og vi prøver å liksom veksle litt sånn at ingen av oss reiser fra henne, ikke sant? Fordi at vi må følge med på at ikke hun driver og sleiker seg på den foten. Så nå er Sandy hos mamma, mens jeg er på vift, og så kan hun være hjemme nå. Mamma er jo hjemme i helgene, så... Ja, ok, nå ser jeg jo ingenting. Ah, thank you. Buddy. You ought to know. Woo! I saw the city passing by my window. Was in the crowd, but I felt so alone. Looked at my phone like every other second. My future was blurry and numb. A tunnel where there's no light. Oh, but then you came and sat right next to me. Your eyes, they glowed and filled me up. We had never met before that time, but I just knew that we'd end up. You took it, you took it, took away my loneliness. Åh, fikk kjøpt. Se så fine de blei. Dritfine. Altså, hva skjedde med denne nøkkelen min? Funnet ut. Bra. Kom. Her vet du. We jumped off the subway leading nowhere. Your warm hands rubbed off the cold around me. I heard you say that everything is all. Oh, nice. I was lost in space, but you pulled me down and wiped away those cloudy thoughts. I could see the sky when you were close to me. I can't believe what you brought. You took it, you took it, took away my loneliness. So I know it, I know it. Jeg er ferdig med neglene. Jeg står faktisk utenfor hos mamma di nå, men jeg er ferdig med neglene. Se så fine de ble. Det ser ut som små perler. Så har jeg vært og kjøpt en ny sånn her til Sandy, for jeg føler at den her er kanskje litt mer komfortabel, og så er det borrelås. Jeg har også kjøpt nye sokker til henne, og jeg føler at de her også er bedre, for det er litt sånn flis, så kanskje litt deiligere å ha på. Og så har jeg kjøpt ny mat, og så har jeg vært så normal, og så litt sånn der. Men jeg skal bare inn nå og levere det her til mamma, så hun kan ha det her i helgen, så kanskje det er litt enklere å liksom, jeg vet ikke, det er litt enklere for bikkja å sove med den her, føler jeg. Den var finere! Se, den var fin! Ok, jeg kan vise dere den lille shoppinga jeg har gjort. Det er faktisk ikke mye. Jeg har kjøpt pads, for det er alltid kjekt å ha. Og så har jeg kjøpt Kleenex. En vanlig Kleenex og en Ultra Soft. Og så, som jeg sa tidligere, den peelingen min, den her som Clarins-peelingen, som jeg var tom for i dusjen, den kjøpte jeg påfylla. Da var jeg på Fredrik og Louisa. Og så kjøpte jeg også en ny concealer, altså det her er egentlig påfyll av Bare Skin Concealer fra Bare Minerals. Jeg har en lysere farge som jeg måtte kjøpe. Og det var egentlig det, det var veldig lite, jeg måtte bare kjapt innom kjøpesenteret. Jo, jeg har også kjøpt blomster. Klokka har blitt ganske mye allerede. Det jeg tenker å gjøre i kveld, det er å reise til mamma di og spise suppe. Mamma bor 2 minutter nede i gata her, og ettersom vi har Sandy sammen, så ser vi hverandre ofte, så det er min kohort. Det er de folka jeg er med. Så blir nok det her den lørdagen. I morgen må jeg pakke, jeg må finne outfit og sånne type ting til uka. For til uka så skjer det så sykt mye. Oh my lord, når dere ser det her, så er det bare noen dager til bloggerne starter. Altså sesongpremiere. Jeg har fått sett noen av episodene, og det er skikkelig gøy. Kjenner jeg gleder meg så sykt samtidig som jeg gruer meg litt. Men det blir spennende da. Jeg tror vi gjør det her, og så ser jeg om jeg tar dere med ned til mamma en liten tur. Nå skal jeg spise litt. Da skal jeg gå ned. Altså, jeg matcher så sykt nå. Jeg har beige brune votter, beige skjerf, beige lue. Jeg har brune uggs. Og jeg fryser ihjel. Det er så kaldt, men samtidig så er det jo digg å få luft. Jeg sitter jo inne. Altså, ja, jeg sitter jo inne egentlig hele dagen, men nå har jeg sittet ekstra mye inne. Så nå går jeg de 2 minuttene det tar å gå ned til mamma. Se her, lagas det til suppe.
og masse, masse sup. Det er jo ikke vi andre. Du skal være pariserflette. From the top. Ja, ikke sånn helt fra toppen, så får du vekk fra ansiktet. Fun fact er at jeg kan ikke flette. Jeg har aldri kunnet flette. Mamma har alltid tatt den støyten for meg. Her er sminka til mamma. Kaja, made it. Og sprayer, primer. Koselig litt i hjørnet. Hva er det vi fant ut av sitt vannkortskruve, ja? Ja, det var 7. Så bra dere kan bidra! Jeg må jo få den fjeset sitt, da. Du mener at jeg representerer så bra når det gjelder outfit-fronten? Jeg ser på min, da. Storskjent. Jeg prøver å finne. Jeg bare elsker bare sånne bløte, deilige jakker. Bløte, deilige jakker med blonder på! Det. Ja, men du gjør det. Det er blondeteit. Blondeteit? Den er lenge siden jeg kastet. Ja, jeg har kastet de. Ja, det var bra. Jeg har ikke sånne lenger. Jeg kan noen ganger drømme litt om de om natt. Jeg tenker... Jeg var hyggelig, Evelina. Ja, men det var helt passende. Ja, så det var greit da. Perfekt! Det er veldig spesielt. Da trodde jeg det ikke. Og det ene kortet som jeg gledet meg til å kunne legge på. Det ble helt stilt. Jeg kom på rundt den der. Ja, nei, jeg tør ikke ødelegge for noen fremover igjen. Så det er jo... Nå skal du ødelegge for alle. Det er nytt år og greier. Du må jo ikke, ikke ødelegge. I dag hikket jeg hele da. To ganger. Sikkert. Ja, det er ikke noe ordentlig. Vi rapper den. Jeg stopper ikke med en gang hvis dere tror. Nei, men da må du... Nå skal jeg være litt gær. Hva skal jeg gjøre? Nå skal jeg være litt gær. Jeg drikker litt salt. Ja, vi drikker, det er derfor jeg begynner sånn. Oljepuls. Det er masse vin her, hvorfor drikker du hva? Nei, hvorfor drikker du noen saft da? Du må svelge tre ganger. Jeg må kjappe meg å svelge før jeg hikker. Tre ganger må du svelge nå. Inni deg. Sånn. Nå hikker du ikke mer. Jeg har akkurat lagt. Ja, da er jeg Eveline. Er det meg til? Ace of Clifts. Clifts? Hva er det? Har jeg aldri hørt om? Jeg er på vei hjem igjen. Det er så kaldt. Jeg tror vi ses i morgen, ja. Altså på søndag. Jeg aner ikke hva jeg skal gjøre i morgen egentlig. Kanskje jeg skal ha spa-dag og gjøre litt sånne der ting. Vi ses igjen i morgen. Ha det. God søndag. Jeg har tatt skikkelig spa-søndag i dusjen i dag. Jeg kjenner at jeg er så smooth på hele kroppen. At det kjennes nesten ut som gelé. Altså, jeg er så smooth. Og jeg er så bleik. Så i hele dag så har jeg liksom preppa for at nå skal jeg ta på nytt, fresht lag med self-tan. Jeg har også masse gode produkter i håret. Blant annet dark oil. Dette er en olje som jeg kun kan bruke hvis jeg ikke skal style håret. Jeg har jo et blondt nordisk hår, så hvis jeg skal liksom style håret mitt, så kan jeg ikke ta i den. Den der er kun for pleie. Spa-søndag. Når jeg vil at håret skal være ekstra smooth. Og ellers, altså jeg er så glad nå, fordi at jeg har endelig, skal vi se. Jeg har akkurat lagt ut en sånn her, og det her er jo liksom en søknad om YouTube-klipper. Jeg har filmet hver eneste dag denne uka her, så jeg husker ikke helt når jeg sa det, men jeg sa på et eller annet tidspunkt sånn der, i år er året hvor jeg skal bygge et team, og jeg kjenner nå, vi starter med YouTube-klipper, men jeg har også laget en klar, men her må jeg være litt mer spesifikk. Klar for at jeg skal søke et vinnerteam. Oi, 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 oi. Jeg kiler i magen, jeg er sommerfuller i magen, og tenker på at jeg i det hele tatt skal få kolleger, liksom. En av mine største drømmer er jo også det å skape arbeidsplasser. Altså, det her er en plan way ahead in time. Men i starten så tenker jeg sånn, herregud, kanskje noen faktisk kan liksom være villig til å jobbe med meg, og ja, det er så mye bak det her, men hvis du har da en liten drøm om å jobbe litt med det ene eller det andre, så har jeg laget en mail, jeg kan skrive den her, og det er evelinesoknad@gmail.com. Så hvis du har noe erfaring, for ja, man må ha litt erfaring, eller ha et jækla brennende engasjement for å bygge merkevare, og for å gjøre egentlig litt alt mulig. Men jeg legger den i hvert fall her, og så må det være en aldersgrense over 20 år, kanskje. 18, 20, 25. Jeg vet ikke, det finnes så mange talentfulle folk, men man må på en måte være myndig. Men nå skal jeg ta og børste og føne og pleie hår, ta på self-tan, og så kommer jeg inn her etterpå.
Og der har jeg fått på både Tan Rebel til kropp, og så har jeg brukt tanning liquid, den helt vanlige, ikke den extra dark, for du ser jo. Utgangspunktet mitt var så sykt lys, så jeg bare, ok, jeg tror jeg kjører tanning liquid vanlig farge. Litt forskjell fra i stad. Nå skal jeg tørke. Og i tørketiden så skal jeg redigere den videoen her, så jeg tror egentlig at jeg skal si takk for nå, fordi jeg må jo også pakke. Jeg må pakke til i morgen, og kjenner jeg meg selv rett, så kommer jeg til å begynne på en ny vlogg i morgen tidlig. Så tusen hjertelig takk for at dere har sett på den videoen her. Altså, dere er ride or die, så jeg så hvor mange som så den forrige ukes vloggen, og så lenge dere kikker på. Og det ble jeg så glad for å se. Jeg håper dere har en kjempefin tirsdag, og så snakkes vi veldig snart igjen. Hei da!